I denne videoen skal vi gå gjennom handlingen i Henrik Ibsens skuespill Gjengangere fra 1881. Dette et veldig berømt verk, men det kan være litt vanskelig å få med seg selve plottet den første gangen man leser eller ser stykket. Så her kommer et enkelt sammendrag av handlingen. I denne gjennomgangen kommer vi til å bruke et fjernsynsteater fra 1978, som finnes i NRK sitt arkiv. En lenke til hele filmen finner du her, og i slutten av videoen står også nettadressen til filmen hos NRK. Jeg vil sterkt anbefale deg å se hele den filmen, for dette enkle handlingsreferatet her er selvsagt ingen erstatning for det å faktisk se eller lese hele dette flotte verket. Men la oss bare sette i gang. Personene som deltar i dette stykket fru Alving, som stykkets hovedperson, eller protagonist som det heter. Osvald, hennes sønn, en kunstner som har kommet hjem fra Paris. Pastor Manders, byens pastor, og den som representerer plikten og den gamle moralen i stykket. Regine, fru Alvings tjenestepike. Og snekker Engstrand, en luring som ikke helt god, og som har ambisjoner om å åpne en bar eller et bordell eller noe slikt inne i byen. La oss gå gjennom de tre aktene, tre deler som utgjør stykkets handling. I første akt møter vi helt i starten tjenestepiken Regine, som blir avbrutt i arbeidet sitt av snekker Engstrand, som vil snakke med henne. Regine tror at Engstrand faren hennes, og hun snakker til ham med forakt. Engstrand har arbeidet med å bygge et barnehjem som fru Alving skal opprette. Neste dag skal barnehjemmet, eller asylet som det egentlig heter i stykket, offisielt åpnes som et minnesmerke over den døde kammerherre og kaptein Alving. Snekker Engstrand har spart opp penger og har tenkt å starte et sjømannshjem i byen. Han vil ha med seg Regine til å arbeide der. Regine vil ikke, og det blir klart at han ikke har vært en god far for henne. Pastor Manders kommer og snakker med fru Alving, og han overtaler henne til ikke å forsikre barnehjemmet. Hvis de forsikrer det, vil det nemlig se ut som om han ikke har tro på at Gud vil beskytte det, og han redd for at dette kan svekke anseelsen hans i byen. Fru Alvings sønn Osvald, som har kommet tilbake fra Paris for å være med på åpningen av barnehjemmet, kommer inn, og sjokkerer pastoren med en del veldig moderne synspunkter på hvordan unge menn og kvinner burde kunne bo sammen og ha barn sammen uten å være gift, hvis de ikke har penger til å gifte seg, og det dette som gjør dem lykkelige. Osvald går, og vi får nå en lang dialog mellom fru Alving og pastoren, hvor pastoren holder en fordømmende moralpreken for fru Alving, og sier hun har sviktet som både kone og mor. Når hun svarer pastoren, røper fru Alving at hennes ektemann aldri var noen bra mann. Han var alkoholisert og til og med utro med tjenestepiken i huset. En hovedgrunn til at fru Alving bygger barnehjemmet for å kvitte seg med alle pengene etter ham, slik at Osvald ikke skal arve dem. Vi får også vite at forholdet mellom kaptein Alving og tjenestepiken hadde følger, og at Regine barnet deres. Osvald og Regine, som de kan høre flørte med hverandre i rommet ved siden av, altså halvsøsken uten å vite det. I andre akt forteller fru Alving pastoren at hun ga den gravide tjenestepiken sparken og en del penger for å tie stille, og at de fikk snekker Engstrand til å gifte seg med piken og late som at han var faren, slik at ingen skulle mistenke noe. Pastoren opprørt fordi Engstrand ikke har fortalt ham om dette, og føler seg personlig krenket. På dette punktet kommer Engstrand inn og ber pastoren holde en liten andakt eller minigudstjeneste nede i det ferdigbygde barnehjemmet. Pastor Manders konfronterer snekker Engstrand, men Engstrand overbeviser den lettlurte pastoren om at han bare prøvde å hjelpe til, og at det slett ikke var pengene som fikk ham til å lyve om at han var faren. Når de to har gått for å holde andakten, kommer Osvald inn, og han forteller sin mor at han har en uhelbredelig sykdom. Han sier også at han forelsket i Regine, som han ennå ikke vet søsteren hans. Regine kommer,
Og fru Alving skal akkurat til å fortelle dem begge om hvordan tingene henger sammen, når de plutselig ser at det brenner i barnehjemmet. Når tredje akt starter, har barnehjemmet brent helt ned. Snekker Engstrand, som sannsynligvis er den som har satt fyr på det, klarer å overbevise pastor Manders om at det er han som er den skyldige, siden han var uforsiktig med lysene under andakten. Fru Alving, som fortsatt er satt ut av nyheten om at Osvald er uhelbredelig syk, klarer ikke å bry seg om noe annet, og hun lar nå pastor Manders få bestemme hva de bør gjøre med pengene som skulle gå til driften av barnehjemmet. Snekker Engstrand sier at han godt kan ta på seg skylden for brannen, dersom pastor Manders gir ham penger til å starte sitt sjømannshjem i byen, og Manders, som er redd ryktet sitt hvis det kommer ut at det er han som er ansvarlig, går med på denne avtalen. I stedet for et barnehjem til minne om kammerherre Alving, blir det altså bygd et sjømannshjem, altså en bar eller kanskje et bordell. Fru Alving forteller nå Regine og Osvald at de er halvsøsken. Regine, som altså får vite at Osvald er hennes halvbror, sier at hun ikke kan bruke ungdommen sin på å pleie syke folk, og reiser derfra for å jobbe med snekker Engstrand i byen i stedet. Osvald, som vet at sykdommen vil invalidisere ham og gjøre ham hjerneskadet den neste gangen han får et anfall, ber moren om hjelp til å begå selvmord når den dagen kommer. Kort tid etterpå virker det som at anfallet kommer, og stykket ender med en åpen slutt, der fru Alving står med gift i hånden og et grusomt dilemma. Skal hun følge sønnens siste ønske og ta livet av ham, eller skal hun la være og på den måten oppfylle sin sønns verste mareritt?